det å låse seg til guidelines og låse seg til faste regler på hva som sant og riktig i medisinen, det har noen veldig negative sider. Og det det vi ser. Det du har fått i helsevesenet, altså jeg mener jo at helsevesenet nå fremstår som et autokrati. Altså jeg har jo hatt lege på kontoret mitt som pasienter, som sier det at jeg kan ikke gi de rådene som jeg mener egentlig riktige råd til mine pasienter, fordi det vil være i strid med de offisielle rådene som gis, som jeg skal informere om. Ja. Du har fått egentlig en situasjon hvor du har såkalt foregripende selvsensur. Du utfordrer ikke de rådene, for du vet at hvis du gjør det, så risikerer du represalier. Da risikerer du at helsetilsynet kommer og gir smekk på fingrene. På sykehuset så kan du risikere da å ikke få videre jobb og så videre. Du kan bli utstøtt, og man kan finne på å forfølge deg for helt andre ting, rett og slett fordi du skulle mene noen ting som ikke passer i systemet. Helsevesenet nå driver etter min mening med feilbehandling. Det også etter min mening så det hver og en lege har etter min mening et ansvar for den behandlingen man gir. Og i dag så det veldig mange leger som på grunn av systemet behandler i strid med det de mener egentlig de burde gjøre. Og det fordi at helsevesenet har litt for mye represalier hvis du skulle finne på å mene noe annet og gjøre noe annet enn det som offisielle regelverk. Så det jo sånne unntak som meg da, som banner i kjerka, og det tror jeg helsevesenet trenger. Med tanke på utdanningen av helsepersonell? For det første så det jo også slik at hvem har du rekruttert til å studere medisin? Du har rekruttert de som flinkest til å reprodusere. Og du skal helst være flink til å reprodusere uten å være for kritisk. Ikke sant? Og når du kommer på medisinstudiet, så volumet som du blir stilt overfor såpass stort at du egentlig ikke får tid til å reflektere. Du skal absorbere og reprodusere. Og du blir i realiteten indoktrinert i løpet av 6 år. De jeg startet å studere med var veldig ulike, men da vi var kommet gjennom og gikk ut, så var vi liksom blitt en homogen masse. Ja. Altså da var vi blitt ganske konforme, og ganske like på mange måter. Ja. Og du blir veldig systemtro, og tror at det fantastisk det du holder på med, i stedet for å lære deg til å stille de kritiske spørsmålene.